dit, men ikke lenger. Thank you.
että kaikki autot mahtuu ja sitten voi laittaa parkkiin sen aikaa, että kaikki on tullut tästä. Se reitti jatkuu siitä vasemmalle. Joo. Vasemmalle. Voinko? Niin. Voinko mä kiertää täältä? No voit, jos siellä on reitti. On. Very nice. Hjul og nærfer skrå. Ja. Det er ingen vann inni. Faktisk ikke. Utrolig. Det er jo en tettig bane. Det ser jo helt tett. Faen, det var ikke lett. Men du har holdt alt for mye styring opp imot trærn. Han bremser helt opp. Skal du da skulette opp gjennom vinduet? Jeg skal... Oi! Skal du gjøre det en gang til? Ja, jeg skal lyve. Jeg må nesten lyve. Jeg vet. Ja,
kjørte hjulet mot roten. Stilig! Kjør! Vi kjører lenger frem. Han Frode har fjernet røtteren, da er det jo inga problem. Han ikke, han la to stole der igjen. Gjør det. Så jo. Han har sikkert litt farte på slutt. Ja, jeg tror hjelmspruten kommer til å stå. Det må man nesten regne med. Trekk litt unna. Hvordan føltes det? Å, det var deilig! Bygger seg til og gjør seg klar. Trenger litt mer tilfart enn han Pavo, ser vi. Og ikke forsvinner ut av skjermbildet. Nei. Gjør seg ikke. Må ha motor til den her. Må sånn at du kan gi fart eller gi gass for å komme. Når du kommer oppi der, så må du kunne gi enda mer gass. Med fart, så da har vi det sikkert.
Well done by the Swedes. Kommer mannen med hornene. Hornmannen. Får bilen tatt sin første vadeprøve. Er på kanten. Godt å få vasket litt av hjulene og sånt.
kom han Christian tillbaka för att hämta mig. Kämpesnäll. Over den eller?